I oppgave 5.9b så skal vi finne folketallet 3, 2, 1, kjør. I oppgave 5.9b så har vi en funksjon for folketallet etter tida t, som er da gitt ved 2000 ganger e opphøyd i minus 0,015 t. Så her ser vi at dette her er en reduksjon, altså det er et forfall. Utgangspopulasjonen er at vi har 2000, og så spør vi hvor lang tid tar det før folketallet er redusert til 1500. Så det vi prøver å finne ut her er, hva er f av t? Hva er t når f av t er lik 15? Så vi prøver å løse følgende ligning. Hva er da t? Så vi setter inn for t, så får vi 2000 ganger e i minus 0,0015. Ikke to nuller, men bare én. Sånn, t. Er da lik 1500. Deler på 2000, så får vi e i minus 0,015 t. Er lik 15. Deler på 2000. Kan stryke to nuller her. Så kan vi dele på 5, det blir 3/4. Det er nå at vi kan ta ln på høyre og venstre side. Sånn. Da får vi minus 0,015 t. Skal da være lik logaritmen av 3 delt på 4. Det, siden ln og e er inverse funksjoner, så får vi minus 0,015 t. Skal da være lik ln til 3/4. Deler på minus 0,015, så finner vi t. Så ln til 3/4 deler på minus 0,015. Da finner vi den. Og hvis vi regner ut den, så blir det 19,17 år.